Altså, se på livet mitt, da. Jeg er 34 år, og jeg har ingenting. Jeg orker bare ikke å begynne helt på nytt igjen. Du skjønner det på et eller annet nivå, så skjønner du det, tror Jeg skjønner at det ser vanskelig ut for deg akkurat nå. At jeg. det Ja, men det er ikke er noe synd på meg. Det er ikke det. Nei, det er ikke det jeg mener Nei. heller. Jeg sier bare at du fortsatt har muligheten til å få det til. Jeg får til hva da? Masse ting. Ja, men hva da? Du har familie som backer deg opp, du har venner. Du er en smart fyr. Kom igjen, liksom. Hvis du ser på de andre oppe på det behandlingshjemmet ditt, for eksempel, da, så er det jo ingen av de som har de samme mulighetene som deg. I hvert fall ikke på samme måten. Ja, men de er liksom fornøyd bare de får seg en lagerjobb og barn med noen X-raver, liksom. Nei, men så gå inn i den taperrollen din, da, hvis det er det du vil. Nei, jeg vil ikke det! Jeg vil ikke det! Faen, jeg kom ikke hit for å Jeg kom ikke hit for at du skulle be meg om å ta meg sammen, liksom. Nei, så jeg gjør alt feil, da, tydeligvis. Nei, du gjør ikke det. Sorry. Husker du hvordan du snakket om at hvis et menneske i et samfunn ønsker å gå til grunne, så bør vedkommende ha lov til det? Ja, det har jeg sikkert sagt. Det høres veldig ut som en ting jeg kunne sagt. Og da tenkte jeg sikkert på liksom at reklame for usunn mat, liksom, og kriminalisering av prostitusjon. Altså, jeg vet ikke hva jeg tenkte på, men det handler ikke om deg. Du er Jeg ikke er med i en det. privilegert dust som har fucka opp alle sjanser. Og hvis du ser helt usentimental på det, så er det deg som trenger meg, liksom. Det er ikke egentlig. Du forventer vel ikke at jeg skal se usentimentalt på det, Anders? Jeg bare prøver også å Jeg vil bare at du skal forstå at jeg Hvis det ble utgangen på det hele, så er det et valg jeg har tatt. Men du kan ikke informere meg om det. Det er jo helt forferdelig, Anders. Ja, altså, du skal ikke gjøre det. Uansett hva som skjer, så skal du ikke gjøre det. Men jeg kan ikke forholde meg til at du sier at du har tenkt å ta livet av deg. Hvis det er det du sier. Er det det du sier til meg? Men hva tror du dette vil gjøre med moren og faren din, med søsteren din? Hva tror du det vil gjøre med dem? Jeg vet ikke. De vil i hvert fall tro at det er en overdose. Det skjer jo ofte, liksom. Du tenker jo sånn, da. Med en mellomrom så tenker du sånn, og så går det over. Men det er kjipt når det står på. Kommer til å bli bedre. Alt kommer til å ordne seg. Gjør ikke det, vet du.